Skal vi ta en annen original i norsk fotball? Vi snakker om en keeper fra Rogaland som hater å sitte på benken. Men en gang han merker antydning til tresmak, så bytter han klubb. Her stiger Tex Olsen ut av bilen klar for kamp i 3. divisjon. Keeper med det artige tilnavnet vet han skal stå i mål, og sitte på benken er fullstendig uaktuelt. Med en gang han lukter en benketilværelse, ja, så skifter han klubb. Det er veldig sjelden å ha sett kamper fra denne posisjonen her, og det, jeg er jo litt enig med det. Det er ikke bra. Er du trist da, så her får du jo tresmak i røver også, så det er litt kjipt. Arbeidsbenken på jobben er faktisk den eneste benken han kan tolerere. Jeg passer ikke til det heller. Jeg er ikke den personen som klarer å sitte her på benken. Så er det spesielt med å være keeper også, for det er en plass det er vanskelig å komme inn på. Jakten på spilletid har ført utrolige 15 klubbskifter i Stavanger-området. Noen av klubbene har han spilt for både 2-3 ganger. Det har ikke gått upåaktet hen. Klubbhora stod der i Rogalands Avis. Hvordan reagerte du på det? Nei, jeg reagerte litt på det med klubbhora da, men mer nomade. Veldig kjekkere ord å få, men det var jo litt stilig, så jeg er litt høyt og lågt. Og Tex Olsen, han skal ha én ting. Han gir klokkeklar beskjed til treneren i forkant av hvert klubbskifte. Når det er en førstekeeper, så pleier det å være det, og da ønsker jeg å stå i mål. Så det har egentlig vært en ærlig sak det, og tatt med de trenerene at jeg ønsker å stå i mål. Tross all flakkingen og klubbhorestempelet, så er han på ingen måte lei av fotballen. Jeg vil si at jeg ikke føler meg ikke som en full person hvis jeg ikke trener fotball og spiller kamper. Det er en... Jeg har enda den der sommerfuglen i magen og gleder meg som bare det. Elegante damer og firbente venner kan også være inspirerende, men det er Erik Thorstvedt som har vært hans største forbilde. Han var jo landslagskeeper og spilte jo i Tottenham og dette her. Fulgte han faktisk fra han var i Göteborg, det var jo slutten av 80-tallet, og det var bare noe med han. Så jeg har jo kjørt han i taxien også, så det har jeg. Ja, var han fort til det som ble der hjemme, eller? Ja, det var en litt sånn småprisen. Jeg har lov til siste gang jeg spiller i en taxi. Men som trener for Strømmen, hvordan hadde det vært hvis alle spillere kom til deg og sa «Jeg nekter å sitte på benken?» Du kan bare glemme det. Det måtte jeg løse en lisens selv, så hadde jeg hatt mulighet til å komme inn på i hvert fall. Men det er veldig interessant å høre at han hadde deg som forbilde. Jeg var sikker på at det var Frode. For Frode er vel kanskje den i Stavanger-området med som er i nærheten av like mange klubber. Ja, han er sånn nest mest med klubber av Frode i forhold til han der, så det...